Hallo YouTube, da er jeg tilbake med en ny Take It Let's Play, og siste gang så måtte jeg jo skaffe meg litt Iron, så det har jeg gjort i mellomtiden mens dere ikke sett på, så det har jeg skaffet litt av, og så, ja, og så sjekk ut de nye Let's Play, så har jeg laget et spill som heter Bunny Bunny, det har jeg laget en Let's Play av. Og Happy Wheels, det har jeg også startet med. Men jeg kommer fortsatt holde på med Take It, og så er det ved games og alt der. Så bare kommenter om dere vil ha noen andre Let's Play som noen andre spiller, et eller annet sånt. Så da bare går vi inn på worlden vår. Så vi skal ha en... Oi. Her nå, jeg var bare etterpå med, og da var jeg under bakken. Ja, ja samme her. Sånn, ja. Jeg må finne ut alt at jeg kan finne ut av noe jeg kan bruke det her til. Jeg kan bruke det til å lage maskinrom. Det må jeg jo lage. Sjekker jeg tror jeg har smittet opp litt. Iron skal... Ja, her har vi litt... Har vi finnet Iron i mellomtiden? Det svarer jeg kanskje. Jeg har en masse iron. Skal vi se. Så har vi litt iron der også. Sånn, har vi full iron? Ok, det var et eller annet som var bare sånn. Skal vi se. Klokk var det, det var overklokk. Det var det, den... Ikke den, den er bucket. Det var det jeg tenkte til å lage. Lage bucket, lenge 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Trenger 3 sikker, så trenger jeg... Er det en silver? Trenger 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Jo, der er det. Så vi trenger litt vann. Prøv å sette i gang med disse overclocks nå. Ok, så da var det 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Hæ? Kan man lage bucket i timen, ja? Hva må man trengte en vannbucket? Så får vi en sånn. Sånn, så var det den der greia der, det var ganske lett, glemme kabel, litt sånn rebound iron, avgjørende av det, ja. Smelter inn iron da. Ok, jeg må lage noen solcellepaneler til slutt her også. Det trenger jeg også, ok, ok, også ut som er redstone, liksom, da. Blisse. 1, 2. Nå kabler han, ja, det er det. Trenger jeg en kabel ekstra, liksom, så er det en sånn. Oi, da. Da blir faen, da, da. Da har vi den, og så trenger jeg en kabel, da trenger jeg. Sånn, 1, 2, 3. Gud, jeg vet ikke. Bare et skapsfunn. Beklager for det. Men noen tekniske problemer med mikrofonen, trodde jeg. Ok, da har jeg laget noen kabler. Da trenger jeg bare sånn, sånn. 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 Sånn, da har vi en overklapp, og så vidt det betyr en inn, se, hvis vi tar
Jeg vil på den der, så ser du. Det går så fort. Ikke så særlig fort. Sett inn overklokken. Så det går mye fortere. Det er ganske bra. Men da trekker den mer strøm. Så jeg må passe på at den går i pluss. Nå trenger jeg, om jeg lager noen solcellepaneler. Finner jeg ut. Oi. Altså. Ok, da må jeg ha en panel. Solar panel. Hva skal vi kapsle? Sånn. Ok, da trenger jeg coal dust og en generator. Og sånn. Ok, da begynner jeg med 3. Vent. Er det mulig? Jeg venter en gang. Coal dust. Det er 3. Hvordan var det jeg tenkte da? 3. 3. Jeg må ha en macerator. Det med A. Sånn. Ja, der. Flint, cobblestone, maskinblokk, og en sånn. Ja, hva er vi for da? Ringer jeg 9 iron. Ringer jeg 2 skrev. Ringer jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ringer jeg flint. Har vi noe flint? Skal vi se. Nei, vi har ikke noe flint. Da får vi se om vi kan finne noe. Jeg tror vi skal ikke. Ups. Ok, jeg trenger 3 flint. Eller 1 flint. Hva da? Ingenting. Se. Så. Det var en flint, da hanger det bare igjen. Der da. Der satt den. Så var det et eget maskinblokk, og det var en ufaen en av noen. Sånn. Så var det en sånn en. Skal vi, ja. Jeg trenger enda en ufaen her, da. Jeg trenger mer kabler. Forklaget så mange. Forklaget en, jo det. Nå merker jeg at jeg trenger mer gummi. Det er en ting jeg trenger. Ok, så går det. Sånn. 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 Så var det, trenger vi kopper sånn. Ok, da var det en sånn. Sånn. Sånn, sånn, sånn. Sånn og sånn. Så får vi en macerator. Maceratoren kan egentlig bare sitte. Tror vi også den der, ja. Åh, så feil. Det er maskiner. Sånn. Da må vi skaffe strøm. Så må vi legge det her. Nå kabel til av. Ja, det skal være nok. Opp igjen. Håper det blir nok da. 2,
En O, akkurat. Sånn, så får du en strøm. Nå tror jeg kanskje det var minus. Nei. Ok, så tenkte vi det var tre sånne. Så det er at, den synes jeg jobber så alt sinnssykt sakte. Og den klokken så jobber den litt bare for litt. Så sakte han jobber, liksom. Ok, så trenger vi litt mer, oi, banker. Sånn. Jeg tror jeg mener å miste noen. Jeg begynner å miste strøm. Så den jobber jo sinnssykt takt igjen. Har den ferdig? Gjør vi glass. Har vi det da? Har vi det her? Trenger vi en generator. Generator. Der er vi generator. Og vi fant her en sånn iron furnace. Og det var en god tid, ja. Trenger enda mer kabler, og da trenger jeg mer gummi. Da må jeg lage meg en sånn her. Så må jeg gå ut til gummifarmen. Skal jeg få noe gummi her. Det er sånn gummitre. Ja, det er det. Ja, der er det. Så da fikk jeg tre. Så kan det gå noe mer her da. For sånn siden så greier jeg ikke å ødelegge oppover. Da svarer han der igjen. Oi, oi. Der var det... Ikke lite, for så vidt. Så går vi tilbake, så tar vi over klokken fra Massurator. Så må vi lage en ekstra Massurator, sier jeg. Så smelter vi om alt dette. Så trenger jeg mer kul. Så tar vi alt det, og legger dem i her. Sånn. Og så trengte vi... hva skal jeg gjøre? Kabler i hvert fall. En, to, tre. Sånn. Så trenger vi sin. Så, to, fire. Jeg tror vi trenger redstone. Så er det batterien, og ja. Skjort, jeg vet hvordan jeg gjør det allerede. Gjør vi sånn. Sånn, trykker der. Sånn var det, ja. Sitter vi opp tin. Da får jeg altså oppskriften. Og så var det en kamerakabel. Sånn, da har vi et batteri. Og så var det... Jeg beklager, jeg ser litt mye på oppskriften. Jeg er bare litt sånn... rusten. Bare litt. Hallo, jeg er tilbake. Det ble en liten teknisk feil. Og dette er en dag senere. Hva da? Er du med i lilla? Det var også litt lilla ut. Ja, så var det. Så husker vi hvor vi var da. Vi var vel på solcellepaneler. Eller var det på generator, kanskje? Vi hadde så laget en generator. Har vi alt? Ja. Hva er det?
alltid ikke refine en iron. Tror jeg. Husker ikke helt. Det var bra det betyr, tror jeg. Ja, det var en generator. Så var det det med... panne og... en sånn skal vi lage. Da var det... ingen to electric circuit. Hvor har vi det nå? Klart. Sånn er. Det er ikke noen kabler. Jeg har spritt gummi også. Jeg må spise litt her, litt sånn... sulten. Nei. Jeg tror jeg trenger en kabel til, jeg. Legger sånn en. Går jeg ut. Hatt vi prøver å følge der med en gang. Ok. Er det ikke noe? Samme det. Det ser ut som at det er lille øyne. Vent ikke hva det er. Men samme her. Ok. Nå må jeg til. Sånn. Trenger vi 1, 2, 3, og det er bare skruer her, for at det blir så bråkete. Ok, da tenker jeg vi har det vi trenger. Trenger vi tinn. Er det sånn? Var det sånn? Er det ikke det? Nei, det var noe sånn, kanskje? Hva var det nå? Åja. Ok, da må jeg gjøre sånn. Nå har vi fått med noe iron, og nå har vi fått med iron. Ja, det var 1. Ja, 2. Så ringer vi 1, 2, 3, 1, 2. Tre, ok, ringe, and we found iron tail, og så har vi ikke vet stå. Da vi klar. Hjerntøppe. Ja, da tror jeg kanskje bare det ringer. Ja. Ja, vi har det. Sånn, og så er det generator der. Var det sånn, kanskje? Der har vi en sol. Da har vi en solsynpanel. Da skal jeg vise hvordan man bruker det, hvis de har rett opp der. Sett vi inn. Går vi ut. Og så må vi opp. Opp, lager den stil. Ok, da har vi her. Vi setter opp et solsynpanel. Der. Og så trenger vi kablene våre. Vent, den må vi... Nei. Vi må gjøre sånn da. Sånn, ja. Sånn. Sånn. Som jeg har vist selvsagt, jeg må bare sjekke meg, nei. Oi!
Ok, nå må jeg bare sjekke om det er lov. Hvor lang er Ja, nå vil jeg skulle ikke ha noe mer rubber. Ja, det har vi ikke. Og det er tre rubber. Da får vi finne mer. Av det før vi kan fortsette. Skal vi se. Vi får sjekke om vi har noe. Nå. Ok, hva den greia der for noe? Da gjør vi alt. Sånn da. Nei. Her er det der, ja. Kontor. Så når vi hakker ned tre, så kan vi pleie å komme noe. Der ja, da har vi tre. Setter ut den der. Ja, så har vi gjort det. Dette er hverandre med dem. Også nok. Så vi har det vi trenger der. Må vi smelte om det. Ring litt med kobber. Så det er 10 år. Sånn. Da har vi det. Der ja. Sånn. Du ser, hvis vi fjerner det gull. Sånn. Også hvis vi skal smelte om rubber wood, så mister den strøm. Så vi ser. Nå har den mistet strøm. Jeg tror jeg gjør det riktig nå. Jungle wood, det er på åpnet. Må charcoal nå, eller kan man noe? Ok, da har vi så litt med strøm. Og hvis det... Oi, sånn. Hvis vi tar en kabel nå, og får den inn til solcellen, så den skal begynne å jobbe. Men jeg trenger jo egentlig flere. En er jo egentlig alt for lite. Nå tror jeg den der skal begynne å få strøm. Det gjorde den ikke. Kanskje det var batteboksen som kom til da. Jeg husker ikke, men det er litt... Er det begge da? Nå får den strøm. Jeg mistet strøm. Du, kanskje jeg må ha flere. Hvis den skal ta til den. Nei. Nei, jeg finner ut dette til neste episode. Og så kommer det mer videoer. Det kommer flere tekket etter hvert. Det blir litt lite med tekket. For jeg har ikke så mye tid til tekket. Eller jeg har liksom ikke ting så mye for å lage tekket. Men jeg stopper ikke med det. Typ for dere som liker det. Så håper jeg dere fortsetter å se på videoene mine. Og abonnerer på kanalen. Og kanskje deler, legger til favoritter, liker videoene, kommenterer, og alt det der, det dere vet. Så, ha det bra!